Jeg heter Ina og leder i AUF. Mange sier at dagens ungdomsgenerasjon er så annerledes enn generasjonene før. Men jeg tror at alle generasjoner er ganske like, fordi vi mennesker er så like. Mennesker søker trygghet, og mennesker søker fellesskap. Noen sier at dagens unge vil styre sin egen hverdag og ikke ha en fast arbeidsgiver. Men unge selv svarer det motsatte. Unge vil ha fast jobb og lønn hver måned. For det er jo den tryggheten som gir oss frihet. Derfor kan man aldri bruke unge som unnskyldning for å gjøre arbeidslivet mer utrygt. For å innføre flere midlertidige stillinger og for å lage flere nulltimerskontrakter. Så til alle dere i salen som er næringslivsledere. Næringslivet tjener på at unge har trygghet i arbeidslivet. Det er det som gir oss tillit til trepartssamarbeidet, til samfunnet og til verden rundt oss. I dag er hver tredje ungdom bekymret for fremtiden, men dere kan gi unge den tryggheten som vi trenger for å tørre å tro at fremtiden blir god. Jeg håper at dere bruker den muligheten. Jeg heter Sandra og leder i Unge Høyre. Vi vet minst to ting om fremtiden. At Norge ikke kan fortsette å ha de samme utgiftene som nå, og at vi ikke kan fortsette å ha de samme klimagassutslippene som nå. Ja, vi vet til og med at det kommer til å bli dyrere jo lenger vi venter med å kutte utslipp. Og hvis man er mer opptatt av penger enn av klima, ja, så vet vi at det ikke er bra for pengene deres hvis klimaet går åt skogen. Det er ikke alt vi kan fikse i 2019, men at ingen regjering hittil er tidlig nok ute med å kutte utslipp og å kutte utgifter, det er å gjøre dagens unge en skikkelig bjørnetjeneste. For det er vi som må ta de store kuttene, men det er samtidig vi som kommer til å ha mindre handlingsrom til å gjøre akkurat det. Tillit mellom folk og tillit til at politikere og andre gjør riktige valg for oss alle, det handler mye om hva som skjer i 2019, men det handler også om tillit mellom generasjonene. Hva dere gjør nå, og hva det betyr for oss som skal leve her om 20 år, om 40 år og om 100 år. Jeg heter Ada og leder i Senterungdommen. Et tillitssamfunn uten nærhet er umulig. Nærhet mellom folk, mellom makt og grasrot, mellom dem er mye og dem er lite, gir oss det beste utgangspunktet for å stole på hverandre og jobbe i lag. I stadig større grad ser vi i naboland hvordan tilliten mellom mennesker er tynnslitt. For å forklare den endringen er det mange som peker på en irrasjonell globaliseringsfrykt. Det tror ikke jeg noe på. Folk er ikke redde for handel, og folk er ikke redde for verden. Folk er urolig for større forskjeller, at avstandene mellom mennesker i samfunnet skal øke, og at stemmen deres ikke lenger skal bli hørt. Og det hjelper ikke å møte den bekymringen med ordet globaliseringsfrykt. Det hjelper ikke å møte reelle bekymringer med å latterliggjøre eller håne mennesker. De ekstreme bevegelsene vi ser i Europa, de er symptomer på manglende tillit, manglende nærhet og større forskjeller mellom folk. Og det må vi ta på alvor, for jeg har lyst til å bli gammel i et land der det er kort avstand mellom folk, uansett hvem man bor i det langstrakte landet vårt. Et land hvor direktøren søker råd hos industriarbeideren over en kopp kaffe. Et land med eierskap til viktige bedrifter og naturressurser, slik at vi kan utvikle dem i lag. Jeg vil at stemmen din skal bli hørt i fremtidens Norge. Og hva skal vi svare med når uro og det ekstreme banker på vår dør? Skal vi svare med å øke avstandene? Eller skal vi svare med nærhet og tillit? Takk for oss.